Velkommen til webinar. Mitt navn det Ingrid Uppegåt, og jeg førsteamanuensis i mat og helse ved Høgskolen på Vestlandet, der en del av stillingen min knyttet til Nasjonalt senter for mat, helse og fysisk aktivitet. I lag med Landslaget for mat og helse i skolen så har vi utviklet en webinarserie til deg som underviser i mat og helse. Og dagens webinar det det femte i denne serien. Før jeg slipper til innleggsholder så har jeg litt grann praktisk informasjon. Det blir gjort opptak av det webinaret her, og det blir publisert på mhfa.no, og der ligger også opptak av de foregående webinarene. Og noen har kanskje fått opp en meldingsboks på skjermen om at det blir gjort opptak. Og hvis dere trykker continue i den meldingsboksen, så vil den forsvinne fra skjermen dere. Og i Zoom-webinar, som den plattformen som vi nå, så det bare innleggsholder som blir synlig på opptaket. Så dere eller chatten kommer ikke med på opptaket. Og på skjermen dere så ser dere en funksjon som heter chat. Og der kan dere sende inn spørsmål, både underveis i innlegget og etterpå. I dag så det tverrfaglige temaet folkehelse og livsmestring som utgangspunkt for temaet for dagens webinar. Og målet med det webinaret her det å gi noen perspektiv på hvordan lærere kan kommunisere rundt temaet mat og kropp og psykisk helse i klasserommet. Vi har satt av ca. 1,5 time, og selve innlegget det varer i litt mindre enn en time, og det avslutter med lansering av en egen læringsressurs som knyttet til temaet for dagens webinar. Og etter at Katrine har holdt innlegget sitt, så blir det en diskusjon med utgangspunkt i de spørsmålene og kommentarene som dere sender inn. Dagens innleggsholder det Katrine Nitter, og Katrine hun har flere års erfaring både som prosjektleder og foredragsholder i rådgivning om spiseforstyrrelser, og hun arbeider nå ved Nasjonalt senter for mat, helse og fysisk aktivitet. Da vil jeg bare ønske deg, Katrine, velkommen, og vær så god. Vi gleder oss til å høre på hva du har å fortelle oss. Takk for det. Da skal jeg bare dele skjermen min her. Sånn. Det ser greit ut. Det bra. Ja, det bra. Sånn. Ja, kjekt å få lov til å snakke om dette temaet. Som Ingrid allerede har nevnt, så har jeg erfaring med som foredragsholder og prosjektleder knyttet til spiseforstyrrelser. Og det litt de brillene jeg har på meg. Jeg kommer ikke til å snakke spesifikt om spiseforstyrrelser, men snakke litt rundt kropp, selvfølelse, mat, kropp og psykisk helse som tema for webinaret er. Jeg kommer til å snakke litt om hvordan man som lærer kan adressere tema i skolen. Ja, litt sånn råd og tips til undervisningen. Jeg har litt erfaring med å undervise på ungdomsskole, men ikke veldig mye. Jeg har mest erfaring med å undervise til litt eldre aldersgruppe. Så jeg tenker at det jo dere som lærere som ekspert på deres målgruppe, så jeg håper at dette webinaret kan gi litt sånn inspirasjon og faglig påfyll, og så får man bruke det på den måten man selv tenker er relevant i undervisning. Kropp og selvfølelse det jo et stort tema, og det kan gå inn i det tverrfaglige temaet i skolen, folkehelse og livsmestring. Folkehelse og livsmestring er jo også et stort tema, som er litt sånn åpen for tolkning, egentlig. Hvordan man løser det temaet i skolen er litt opp til den enkelte lærer og den enkelte skole. Men i overordnet del av læreplanen så står det at folkehelse og livsmestring skal gi elevene kompetanse som fremmer god psykisk og fysisk helse, og som gir muligheter til å ta ansvarlige livsvalg. Og når vi tenker på livsvalg, så tenker vi jo gjerne ofte på de adferdsmessige aspektene, altså knyttet til hvordan vi sover, spiser og trener. Men jeg tenker at i hvert fall i folkehelse- og livsmestringsfaget så skal man også ha det
kontekstuelle perspektivet med seg. Hvordan vi spiser, hvordan adferden vår den henger også sammen med hvem vi har rundt oss i de umiddelbare omgivelsene, og hva kontekst som vi en del av. Ja, så det å i mat- og helsefaget for eksempel ha med seg perspektiv knyttet til kroppsselvfølelse eller de psykologiske perspektivene kan være en måte å løse eller ja, å jobbe med folkehelse og livsmestring på det. I barne- og ungdomsårene er utvikling av et positivt selvbilde og en trygg identitet spesielt avgjørende. Når vi går inn i tenårene, så det mange som erfarer at selvfølelsen går ganske drastisk nedover. Og så kommer vi plutselig opp i problemstillinger vi kanskje ikke tidligere har forholdt oss til i det hele tatt, som for eksempel seksualitet, alkohol, rusmidler. Og det å kunne stå litt støtt i seg selv, sette grenser for seg selv, det ganske viktig. Og dette kommer jeg litt tilbake til etterpå. Når vi skaper rom for følelser, undring og gode samtaler, så trener vi på livsmestring. Og folkehelse og livsmestring skal hjelpe barn og unge med å komme i kontakt med seg selv og sine følelser, og øve på å håndtere ulike følelser. Det kan gi dem en bedre psykisk helse, og gjøre dem bedre rustet til å takle livet. Både livet her og nå, men også livet som kommer i fremtiden. Ja, når det gjelder kroppsselvfølelse, så har jeg hentet ut noen relevante mål fra læreplanen knyttet til 10. trinn. Men her kan man jo også tilpasse det. Altså, man kan også bruke det på barneskolen eller andre trinn på ungdomsskolen eller videregående. Men jeg tenker generelt at i fag hvor kropp, mat, helse er tema, eller sentralt, så er også dette temaet som vi skal snakke om i dag sentralt eller relevant. Så kroppsøving, mat og helse, samfunnsfag og naturfag er de fagene jeg tenker er mest aktuelle for denne tematikken. Og sånn, før vi går videre, så tenkte jeg å bare kort introdusere hvordan det står til med norsk ungdom. Fordi vi hører veldig mye om kroppspress og krysspress og generasjon perfekt og generasjon prestasjon og så videre. Så man kan lett få et inntrykk av at det ikke står så veldig bra til. Men det viktig å understreke at de aller fleste har det ganske fint. Ungdataundersøkelsen fra 2020 viste at 85% sier at de er tilfreds med livet, og 80% mener at de har alt de ønsker seg. I tillegg så sier de fleste at de er tilfreds med sine foreldre, de har en eller flere nære venner, og lever aktive liv med skole, sosiale medier, trening, fritidsaktiviteter og venner. Så det er mye, mye bra. Men så ser man også noen negative tendenser, og noen tendenser som har vært litt stabile de siste årene. Blant annet så sier 15% av elever i ungdomsskolen og 21% av elever i videregående at de strever med psykiske helseplager. Psykiske helseplager er jo ikke noen lidelser, det kan jo disponere for å utvikle lidelser senere. Og så er det gjerne forbigående, men det å gå rundt og være plager, det å gå rundt og bekymre seg masse, stresse masse, det går jo utover livskvaliteten og kan, som nevnt, få konsekvenser på sikt, eller mer alvorlige konsekvenser på sikt. Og i og med at tematikken i dag er kropp og selvfølelse, så tenkte jeg å vise et tall knyttet til det. I fjor så rapporterte 38% at de opplevde noe til svært mye press når det gjaldt å ha en fin kropp, og når det gjaldt eget utseende. Og de tendensene går kanskje litt mer nedover når man blir litt eldre. Jeg leste akkurat en tekst av Kristine Sundgått Borgen, som er postdoc på RASP, altså på regional avdeling for spisestyrelse i Oslo. Og hun skrev at i en ny studie så er det 80% som rapporterer om kroppspress, og en tredjedel av disse i så stor grad at det går utover sosial og mental fungering. Så det er jo noen alarmerende tall som man skal ta på alvor. Men igjen så må man huske at det står greit til med de aller fleste, tross alt.
ja, for å introdusere denne tematikken, så tenkte jeg å snakke litt om skjønnhetsinfluensen, noe som Per-Einar Binder har skrevet om I boken «Ikke være så slem mot deg selv». Og Per-Einar Binder, han professor og psykolog ved Psykologisk fakultet ved Universitetet I Bergen. Og han skriver at når det gjelder skjønnhetsinfluensen, så det flest kvinner som rammes, men også stadig flere menn. Det ofte vanskelig for gutter og menn å stå frem med noe man kanskje karakteriserer som kvinnelidelse eller forbindelig med kvinnelidelse. Det å tørre å si at tanker rundt mat, kropp og vekt utfordrende som gutt og mann, det krever litt ekstra mot å sitte litt lengre inne. Så det viktig å ha I mente at kroppspress og vanskelige tanker og følelser rundt kropp også rammer gutter og menn. Men det enda litt flere kvinner som kjenner på disse tingene. Han skriver også at yngre rammes lettere enn eldre, men at smitterisikoen observert også blant de I 70-årene. Med sosiale medier og med at det oppleves kanskje litt sånn lett tilgjengelig å skulle redigere eller fikse på eget utseende. Det er lett tilgjengelig både fysisk og økonomisk da, å gjøre kosmetiske og plastiske inngrep, farge håret, bare gjøre et eller annet som forbedrer eget utseende, og det kan jo skape en viss sånn et visst press også på de som litt eldre når det gjelder det å fikse på eget utseende. Og så det jo det med sosiale medier med omringes av tilsynelatende perfekte kropper og ideale overalt hele tiden, og det påvirker jo også de som litt eldre. Og så det gode vekst- og smittevilkår I kles- og skjønnhetsindustrien. Det at man har lav selvfølelse og I et samfunn som legger stor verdi I kropp, så det jo big business I det å selge oss produkt som gjør at vi tilsynelatende skal føle oss bedre. Og I et samfunn som florerer av mat, så det der med selvdisciplin gjerne favoriserte egenskaper. Det å være litt sånn rigid og litt streng noe vi forbinder med positivt, eller noe positivt. Så dette her med selvdisciplin og det å dyrke kroppsprosjektet noe man gjerne forbinder med det å leve moralsk riktig. Så vi kan være litt uheldige assosiasjoner da. Og så blir feberen kritisk når vi blir utsatt for sosiale medier, hvor sammenligning florerer. Altså før sosiale medier kom, så hadde vi jo masse medier, og vi ble jo eksponert for kroppsideal, men I mindre grad. Og så sammenlignet vi oss kanskje I større grad med de som var I vår umiddelbare omgivelse. Vi så på hvordan vennene våre så ut, og hvordan de jevnaldrende så ut. Mens I dag så eksponeres vi I stor grad for en hel del retusjerte og tilgjorte bilder. Og vi får inntrykk fra mange flere kanaler, og det kan gjøre at man opplever et avstand mellom hvordan man føler at man og hvordan man skulle ønske at man var, den kan oppleves ganske stor. Og det nok da mange unge I dag kjenner på, I alle fall de som sier at de opplever et kroppspress. Da snakker man gjerne om den avstand mellom hvordan man skulle ønske at man var og hvordan man føler at man Som jeg allerede har nevnt litt innledningsvis, så det mange som opplever at selvfølelsen går ganske drastisk nedover når man går inn I ungdomstiden, og da særlig I puberteten. Det skjer store endringer med oss når man går inn I puberteten, både psykisk, fysisk og sosialt, og mange kan kjenne på et slags kaos knyttet til denne utviklingsperioden eller fasen. Og så tror jeg veldig mange enige med meg når jeg sier at det veldig mange som sier at det en tidsperiode I livet man kanskje ikke har lyst til å gjenoppleve, så det ungdomstiden. Ikke fordi det ikke var en spennende tid, men nettopp på grunn av disse her kaosfølelsene. Det skjer masse på kort tid, og det kan oppleves som ganske sånn overveldende og vanskelig for en del. Når man går inn I tenårene, så begynner man å kjenne på følelser vi tidligere ikke har kjent på før. Vi begynner å sammenligne oss mer med andre, og så blir vi også mye mer selvkritiske. I tillegg så endrer jo kroppen seg
Jenter får mer fett på kroppen, vi blir høyere, vi får mer forme. Gutter, de blir mer maskuline, de blir høyere, mer bredskuldre og får djupere stemme. Og det å komme tidlig eller sent i puberteten, det kan utgjøre en ekstra risikofaktor når det gjelder å utvikle kroppslig misnøye og i verste fall spiseforstyrrelse. Og da spesielt leste jeg en gang i hvert fall, jenter som kommer tidlig i puberteten og gutter som kommer sent i puberteten er litt mer utsatt. Og det henger litt med, sammen med kroppsideal. Når jenter kommer inn i puberteten, så kan man få en opplevelse av at man detter litt vekk fra disse favoriserte kroppsidealene, mens gutter de kan få en opplevelse av at de vokser litt mer inn i disse favoriserte kroppsidealene ved at de blir litt mer maskuline. Men det trenger ikke være sånn. Og uansett, så i en tid hvor man kanskje er mest opptatt av å være mest lik, så er det å skille seg ut og det å ha en kropp som er litt annerledes enn de andre sin, ganske krevende for enkelte. Og så jeg snakket med en fyr en gang som fortalte meg om når han kom i puberteten, og han sa at han hadde alltid vært en av de flinkeste på fotballbanen, han var en av de raskeste, han var som regel spiss når de spilte kamper. Og så kom han inn i puberteten og opplevde at han nærmest vokste 20 centimeter over natto. Og så plutselig så opplevde han også at han ikke hadde noe koordinasjon på kroppen sin lenger. Altså kroppen føltes hengslete. Han hadde ikke ballkontroll eller ballfølelse lenger. Noe som han syntes var veldig krevende. For han hadde jo identifisert seg som en fotballspiller. Han var vant til å være blant de beste. Og så plutselig så var han skikkelig klønete. Så det å som lærer adressere disse tingene, snakke om forskjellige følelser knyttet til kroppslige endringer, og det å normalisere at okay, nå er det noen år hvor kroppen endrer seg en hel del, og det kan oppleves som ganske krevende, men vite at man ikke er alene om å føle at det er krevende, at det er ganske vanlig. Og det å være litt raus med hverandre, det at noen kommer tidlig eller sent i prioriteten, det er det ingen som kan noe for. Og så tar den kroppen den fasongen han tar, men man må gi han litt grann tid, og så vil man nok sitte igjen på andre siden og synes at det gikk helt greit, selv om det oppleves ganske krevende der og da. Ja, så det var de fysiske endringene, og så er det sosiale endringer som skjer i ungdomstiden. Sant? Man går jo gjennom en slags brytningstid, man river seg litt løs fra familiens trygge ramme, man skal etablere seg selv, finne egen identitet. Og det er en tid hvor man er mindre opptatt av hva de voksne sier og gjør, i hvert fall foreldre, og mer opptatt av hva venner sier og gjør. Ja. Nedgangen mange erfarer eller opplever knyttet til selvfølelsen i ungdomstiden er i stor grad knyttet til kroppsbildet og pubertet. Og som allerede nevnt, i en verden hvor kroppet tillegger stor verdi, så er det utrolig lett å tenke at hvis jeg bare blir litt tynnere, litt mer trent, litt finere på et eller annet vis, altså hvis jeg bare dyrker kroppsprosjektet litt, så får jeg det bedre med meg selv. Det er mange som smertelig erfarer at det ikke var en suksessoppskrift, det å dyrke kroppen for å få en følelse av at man mestrer livet sitt på en bedre måte. Ja, denne aksen her, eller denne streken, skal visualisere selvfølelsen vår. Så hvis man har god selvfølelse på den ene siden, så kan man si at man har lav selvfølelse på den andre siden. Og så er det viktig å understreke at det er ikke to motpoler på samme spekter. Det er ikke, altså de faktorene som hemmer selvfølelsen vår, gjerne ikke det motsatte av det som fremmer den. Men jeg har valgt å fremstille det sånn akkurat nå. Men det man kan si er det motsatte av god selvfølelse, det er djup skam. Og for å ta skam litt først, så er jo skam sånn generelt sett bra for oss. Vi kan skille mellom to typer skam. Vi har den korrigerende skammen og den djupe skammen. Den korrigerende skammen, den hjelper oss til å fungere i den sosiale verden. Hvis jeg for eksempel har sagt eller gjort noe dumt, så har jeg en indre stemme eller noen rundt meg for så vidt som vil fortelle meg at ok, sånn, så det der kan du ikke oppføre deg. Hvis du skal beholde vennene dine eller fungere sosialt, så er du nødt til å oppføre deg litt annerledes neste gang. Så den korrigerende skammen, den er på mange måter nyttig for oss.
Men så har man den djupe skammen. Og den kan sammenlignes med en slags sånn styggen på ryggen, en sånn indre sterk kritiker som hele tiden forteller deg at du feil, du ikke god nok, du ikke verdt noe, du burde slanke deg, eller lest litt hardere, eller trent litt hardere. Så man aldri fornøyd med seg selv. Og den indre sterke kritikeren der, den ikke helt forenlig med det å ha en god og trygg selvfølelse. Hvis man har god selvfølelse, så føler man seg gjerne grunnleggende verdifull. Man har da en større aksept overfor at det er ting man får til, og så er det ting jeg ikke får til. Man kan for eksempel oppleve god selvfølelse, god selvtillit på noen områder i livet, og ha lav selvtillit på andre områder i livet, men allikevel føler seg verdifull. Som for eksempel, så kan jeg oppleve veldig lav selvtillit når jeg spiller fotball, men det er ikke så viktig for meg å være god i fotball, og så får det heller ingen konsekvenser for hvordan jeg tolker og erfarer meg selv. Så selvtillit og selvfølelse er to litt forskjellige ting. Men har man god selvfølelse, så tør man å våge å mestre. Man tør å kanskje prøve ut litt nye ting, man tør å drite seg ut, og så tør man også man takler motgang litt bedre. For eksempel hvis man har gjort det litt dårligere enn planlagt på eksamen, så synes man kanskje at det kjipt, men så man kanskje flink til å si til seg selv at ok, sånn er det av og til. Det ikke alltid at man mestrer, og jeg får det sikkert litt bedre til neste gang. Den som har god selvfølelse, den står også litt mer stødig i seg selv. Man tør å sette grenser, eller man tør å si hva man mener, selv om andre kanskje mener noe annet. Og denne egenskapen der er litt viktig i møte med, som jeg sa litt innledningsvis, problemstillinger som man kommer ovenfor i puberteten spesielt. Så det å sette grenser for seg selv og kunne uttrykke seg selv, det er ganske viktig. Har man lav selvfølelse, så vil man gjerne føle seg grunnleggende verdifull, eller sammenligne seg hyppig med andre, og gjerne stadig konkludere med at jeg er en dårligere utgave. Og så har man, som allerede nevnt, den sterke indre kritikeren som hele tiden rakker ned på deg, og som hele tiden forteller at du er feil, og burde være bedre. Hvis jeg har lav selvfølelse og skammer meg mye, eller har mye av den djupe skammen, så kan jeg oppleve det som ganske krevende å delta sosialt. Hvis jeg ikke liker meg selv, så er det veldig vanskelig å tenke at andre liker meg. Da vil jeg kanskje delta i sosiale ting litt sjeldnere, kanskje jeg vil lettere trekke meg under. Og så når jeg er sosial, så vil jeg kanskje være ekstremt selvbevisst. Kanskje hele tiden sitter der og reflekterer over at nå sier jeg ingenting, eller hvis jeg sier noe, så kanskje jeg tenker veldig mye på det etterpå. Det var utrolig tåpelig det jeg sa. Og det er selvfølgelig vanlig å ha noen av disse tankene. Alle har jo disse tankene innimellom, men hvis det er konsekvent sånn man føler det, så er kanskje det et tegn på at man har lav selvfølelse. Og har man lav selvfølelse, så har man kanskje vanskelig med å uttrykke seg. Kanskje man også synes at det er vanskelig å kjenne etter hva man trenger og mener. Og så er man kanskje i større grad opptatt av å tilfredsstille andre krav, eller ytre krav og forventninger, enn å kjenne etter selv. Man er kanskje mer opptatt av hva er det andre jeg mener at jeg burde gjøre eller si her i denne situasjonen, enn å stole på eller kjenne etter i selv da. Hvis vi snakker om negativt kroppsbilde, altså når vi er ungdom, så går jo kropp og selvfølelse i stor grad hånd i hånd. Og hvordan man vurderer egen kropp henger gjerne litt sammen, eller tett sammen med selvfølelsen. Og negativt kroppsbilde, det kan jo alle oppleve å ha i en eller annen grad. Men hvis vi tenker at det er en person som har negativt kroppsbilde, så vil det få ganske store... Det er ganske stor forskjell på om man da har en relativt god selvfølelse i bunn, eller om man har en lav selvfølelse. For hvis jeg har negativt kroppsbilde, men allikevel har en god selvfølelse, så betyr det kanskje at jeg ikke tillegger kroppen så fryktelig stor verdi, og da klarer jeg også å glemme kroppen innimellom. Da kan jeg kanskje stå opp på morgenen, se meg i speilet, og så kan jeg kanskje se på den magen eller de lårene og tenke at det var de igjen. Jeg skulle ønske at de var annerledes, men så går jeg ut døra og så glemmer jeg kroppen. Det er ikke sånn at jeg hele tiden er kroppen bevisst. Jeg er på skolen, jeg er med vennene mine, og så klarer jeg å rette blikket utover, tenke på andre ting.
Mens hvis jeg har lav selvfølelse og tillegger kroppen stor verdi, så kan den kroppstanken ta enormt stor plass. Da det kanskje først og fremst tanker rundt kropp som sirkulerer fremme i hodet mitt, og som blokkerer litt den tilstedeværelsen. Altså det først og fremst kanskje tanker rundt mat og kropp som okkuperer tankene mine når jeg på skolen, når jeg med venner, og så videre. Så, ja, og det kan få ganske store konsekvenser for en. I verste fall så kan den kombinasjonen mellom det å tillegge kroppen stor verdi og ha lav selvfølelse resultere i spiseforstyrrelse eller alvorlig spiseproblematikk. For å illustrere det jeg snakker om, så synes jeg ofte at det er fint å vise disse livspaiene, eller sånn livshjul. Og den første livspaien her, det kan være et bilde på en person som har et bredt anlagt selvbilde, som har flere områder i livet som bygger identitet og selvfølelse. Så hvis dette her for eksempel er min livspai da, så har jeg familie, jeg har venner, jeg går på skole, jeg legger litt verdi i kropp og utseende, som er vanlig når man er ung, og så danser jeg. Og dette kunne kanskje vært meg når jeg var 15 år. Og så kan man tenke seg at, eller hvor stor de ulike områdene får i min livspai, det henger sammen med hvor påvirket jeg ville blitt, dersom det oppstod et eller annet i det spesifikke området. Så hvis jeg for eksempel knekker en fot, som gjør at jeg ikke kan danse på en stund, så ser man på denne livspaien at dansing er ganske viktig for meg, men det er ikke dermed sagt at livet mitt blir fullstendig uhåndterbart. Det vil være kjipt å ikke kunne danse på en stund, men jeg har tross alt familie som jeg bor hos, jeg har nære venner, jeg går på skolen hver dag, og jeg kan bruke litt mer tid på inaktiviteter for eksempel, eller gjøre andre ting. Sånn at, og det å ha flere bein å stå på, det er ganske viktig i møte med utfordringer i livet, som vil komme mange ganger. Det å ha flere områder i livet som gir positivt påfyll, som gjør at man klarer å rette oppmerksomheten over på andre ting, det er ganske nyttig for oss. Den andre livspaien her, det kan være et bilde på en person som har et snevert selvbilde. Og her ser man at vedkommende legger veldig mye verdi i det som har med kropp og utseende å gjøre. Og grunnen til at kropp og utseende kanskje har fått så stor plass, kan henge sammen med at man rett og slett synes at relasjoner er litt vanskelig. Kanskje man strever litt på skolen. Kanskje det er noen familiære ting som er litt krevende. Eller bare at man har ganske lav selvfølelse som har gjort at man har prøvd å ta kontroll på kroppen for å få det litt bedre med seg selv. Så hvis livspaien ser sånn ut, så er det kanskje også altså når man stresser, når man kjenner på vanskelige tanker og følelser, så er det kanskje først og fremst kroppen og utseende man prøver å dyrke eller ta kontroll på for å håndtere vanskelige tanker og følelser, heller enn da å snakke med noen i familien eller snakke med noen av vennene sine, for eksempel. Så når man skal jobbe med livspaien sin, hvis han ser sånn ut sånn som man gjør til høyre, så kan det handle om å gjøre de andre områdene større. Hvis jeg for eksempel jobber med relasjoner, kanskje jeg skal finne meg flere venner, eller dyrke de venner jeg allerede har. Kanskje jeg skal finne noen hobbyer, noen aktiviteter som kan gi meg positivt påfyll. Kanskje det er et eller annet jeg strever med på skolen som man bør ta tak i. Altså det handler om å gjøre de andre områdene større, sånn at den delen som omhandler kropp og utseende blir litt mindre. Sånn at livspaien blir litt mer balansert. For legger man mye verdi i et spesifikt område, så er man litt sårbar når det skjer et eller annet i livet. Disse livspaiene kan være et fint utgangspunkt for diskusjoner sammen med elevene, tenker jeg. Man kan ikke nødvendigvis ta utgangspunkt i seg selv eller be den enkelte elev om å tegne opp sin egen livspai, for det, hvis man strever på flere områder, så kan det bli en sånn negativ bevisst gjeringsøvelse nesten. Men man kan ta utgangspunkt i fiktive personer. For eksempel så kan man snakke om Ola som er fotballspiller, som bruker all sin tid på fotball. Hva skjer med han når han knekker en fot, for eksempel?
da kan han oppleve som veldig kaotisk og vanskelig, kontra om man i tillegg hadde hatt en deltidsjobb eller studerte ved siden av, eller ja, hadde flere områder som gjorde at han lettere klarte å flytte fokus over på andre ting. Denne livspaien, eller disse livspaiene, er en av de ressursene som jeg skal som er en av oppgavene i de ressursene jeg skal nevne helt sånn på slutten, som ligger ute på MAF. Ja, jeg skal snakke litt om hvem vi blir mest påvirket av. Når vi snakker om kroppspress og det å formidle usunn eller uheldige skjønnhetsideal eller kroppsideal, så snakker vi veldig ofte om massemedia og sosiale medier. Og det er jo de viktigste formidlerne av et uheldig kroppsideal. Men så er det litt sånn, sosiale medier og massemedia er jo der, og det må vi forholde oss til, og det å ta opp kampen med sosiale medier og massemedia kan være litt vanskelig, for ja, men det er noe som man ikke klarer å, altså det er der på en måte, vi er nødt til å forholde oss til det. Det som kanskje er enda viktigere å snakke om, er hva holdninger og verdier man legger grunnlag for i de umiddelbare omgivelser. Altså hva holdninger og verdier knyttet til kropp formidles innad i familien, sammen med venner, på fritidsaktiviteter og i skolen. Det er i den innerste krets, eller i de umiddelbare omgivelsene, at kanskje grunnlaget legges. Og det her grunnlaget legges for hvordan man kanskje tolker og erfarer verden utenfor. Hvis jeg er vokst opp i en familie som legger stor verdi i mat og kropp, som snakker om vekt og kalorier, og som har et litt sånn uheldig kroppsfokus, og kanskje jeg i tillegg har venner som snakker om kropp og mat på en litt uheldig måte, så vil jeg absorbere mye mer av den kroppsfikserte eller altså informasjon og budskap knyttet til kropp, mat og vekt utenfra, enn om jeg hadde vokst opp med verdier, vokst opp med litt andre verdier, så kommer man la litt mindre verdi i kroppen. Og det er ikke nødvendigvis er likhetstegn her. Altså, det finnes flere eksempler på barn og unge som ikke har vokst opp med usunne verdier knyttet til kropp, men som allikevel for eksempel fikk spiseforstyrrelse. Men jeg tenker at potensialet for å forebygge, det er størst i de umiddelbare kretser. Og så i skolen, det å snakke om hvordan tolker man den informasjonen som kommer utenfra, hvem er rollemodellene dine, hva er det med de personene du følger med på i sosiale medier som du ser opp til, hva er det som er interessant med disse, hva får de kanalene du følger i sosiale medier, hva gjør det med tankene du har om deg selv. Altså det å reflektere litt rundt disse tingene, og det å legge til rette for at man kan ta gode valg for seg selv. For det å, altså sosiale medier kan man bruke på veldig mange positive måter, men man kan også bruke det på litt uheldige måter. Så det å reflektere litt rundt de tingene der, tenker jeg kan være nyttig. Det er et fenomen som jeg kom over for noen år siden, som i litteraturen kalles for fat talk, eller negativ kroppssnakking, som det kan kalles på norsk. Og hvis man leser denne dialogen her, så tenker man kanskje at det der ser litt teit ut, eller for en tåpelig måte å snakke på. Men så tror jeg også veldig mange kan kjenne seg litt igjen. Jeg er i hvert fall da, spesielt fra da jeg var litt yngre, når jeg var 18-19 år, så hadde jeg en lei tendens til å gjerne spørre vennene mine om jeg så tjukk ut, eller om det så ut som jeg hadde lagt litt på meg. Og denne kommunikasjonsformen, altså fat talk, den er så vanlig at det i litteraturen omtales som normativt. Det er så vanlig at de fleste ikke er klar over at de gjør det, og det er spesielt vanlig blant jenter og kvinner, men det er også noe som forekommer blant gutter og menn. Det foregår i media, innad i vennegjenger og innad i familier. Og så er det gjerne sånn at de som snakker mest om egen kropp, gjerne er de som er mest utilfreds. Det er de som kanskje legger stor verdi i kropp, og som i større grad oppsøker den informasjonen utenfra, og som derfor også snakker mer om det til andre.
Og intensjonen kanskje veldig uskyldig, det å lempe av seg en negativ kommentar om seg selv og egen kropp. Det handler gjerne om et ønske om å få en slags positiv avkreftelse på det man frykter. For eksempel hvis jeg sier at jeg føler meg så tjukk, så er det kanskje et ønske om at den eller de jeg snakker med skal si at nei, du ser fin ut, se på meg da. Så har man det litt gående. Men problemet med det at man etter en gang setter tema på dagsorden. Sant? Det mange kanaler som formidler negativ informasjon og budskap om kropp. Og hvis vi skal drive og snakke med oss om det i tillegg, så kan det være en av mange faktorer som gjør at man blir mer utilfreds. Og problemet er også at man vet ikke hva kroppsbildet de en snakker med har. Så det å være litt bevisst på at man skal ikke formidle negative tanker og følelser knyttet til disse tingene ovenfor de man er glad i, det kan også være litt nyttig. For man er jo selv en rollemodell, og man har påvirkningskraft på de rundt, og det å reflektere litt rundt det kan være viktig. Og så er det også viktig å understreke at det, av og til så kan negativ kroppssnakking rett og slett handle om at man er veldig misfornøyd. Og da kan det være viktig å fange det opp litt. Ikke bare det å avvise og skifte tema, men det å undre seg litt. Altså, hva er grunnen til at du snakker sånn om deg selv? Eller, jeg blir litt bekymret når du sier sånne ting om deg selv. Jeg lurer på hvordan det egentlig går med deg, heller enn å bare avvise. En av de ressursene jeg har, eller har laget, som ligger ute på MHF, er knyttet til akkurat dette temaet. Og der handler det litt om å reflektere litt sammen med elevene sånn generelt. Hva tenker man på når man hører ordet kroppssnakking? Hvordan snakker man om kropp i samfunnet vårt? Hvordan snakker man om kropp innen de vennegjenger, i familier og så videre? Hva får det en selv til å tenke, eller hvordan påvirker det deg når noen rundt deg, som du kanskje ser opp til, sier noe stygt om seg selv? Eller da å bli litt bevisst på å stoppe seg selv litt i døren når man holder på å lempe av seg en negativ kommentar om egen kropp. Og kanskje viktigst av alt, øve på å skifte tema. Hvordan skal vi klare å snu samtaletema dersom de man er med snakker om disse tingene, eller snakker om kropp på en negativ måte? Som lærer så er jo du en viktig rollemodell, som de fleste er veldig klar over. De holdningene du som lærer har, de formidles gjerne videre til barn og unge. Og ofte så ser man mer på hva de voksne gjør enn hva de nødvendigvis sier. Så den tause kommunikasjonen man har knyttet til gjerne kropp og vekt og den type ting, den har også en påvirkning. Så jeg tenker at det er veldig viktig at man reflekterer litt rundt hvordan man formidler informasjon om mat og kosthold til barn og unge. Hele tiden tenker at man skal gi kontekst, fremheller kunnskap og forståelse om mat og kosthold, frem matglede, fremfor regler som ja, mat og nei, mat, sunt og usunt. Det å tilskrive enkelt matvare som sunt og usunt kan også være liksom problematisk, fordi at altså for eksempel gulrot er jo noe vi forbinder med sunt, men det å bare spise gulrot er jo ikke spesielt gunstig, hverken energimessig eller næringsmessig. Og sjokolade er noe man gjerne karakteriserer som usunt, men det å av og til kose seg med sjokolade, og det å kose seg med god mat når man skal feire noe, eller når det er helg for eksempel, det er jo en del av det å ha et balansert og fint forhold til mat. Så når vi fremmer regler, så kan vi også trigge rigiditet og frykt for enkelte matvarer og grupper. Så tenk hele tiden på helhetsbildet, og ikke fokusere på enkeltelement. Og det å være rigid og være streng med seg selv, det er sjeldent en oppskrift på å få et godt forhold til hverken mat eller kropp. Og så gi kontekst. Jeg husker veldig godt når jeg gikk på barneskolen og spilte fotball, så skulle vi spille en fotballkamp i 25 grader noen dager senere. Og da sa treneren til oss at vi måtte drikke masse vann dagen før fotballkamp for å klare å liksom holde ut i 25 grader.
Men jeg gjorde jo ingenting annet enn å drikke vann dagen før. Jeg bøtta jo ned på med vann, for jeg skjønte ikke hva treneren mente med mye. Så det å tenke litt over at man snakker til en gruppe som har en litt annen forståelsesramme enn en selv, og det å forklare hva mener man med lite og mye, det å ja, sant, gi kontekst og tenke hele tiden at man skal legge til rette for at barn og unge kan forstå hva man snakker om og klare å ta gode valg da. Sånn avslutningsvis så tenkte jeg å snakke litt om hvordan man kan forebygge kroppslig misnøye. Dette er litt sånn råd og tips som dere som lærere kan ta med dere inn i undervisning. Og dette er litt sånn enkle tips, så bruk de dere tenker er relevant hvis dere ønsker det. Jeg så på debatten i forbindelse med den dokumentarserien som Ronny Brede Aase har laget på NRK, Et fett liv. Og der var blant annet hun, Kristine Sundgodt Borgen, som jeg nevnte i sted. Hun hadde to tips til hvordan man kunne forebygge kroppslig misnøye. Så jeg tenkte å bare gå gjennom de to først. Men hun sa blant annet at man må reflektere litt over hvem man sammenligner seg med. Er det sånn at man stadig sammenligner seg med influensere eller folk i sosiale medier, og gjerne konkluderer med at man selv er en dårligere utgave? Tenk litt gjennom hvor realistisk er de idealene man sammenligner seg med, og er de i det hele tatt ekte? Og så av og til så tenker jeg på at et filmsekund består av 24 eller 25 bilder, om jeg ikke husker feil. Sånn at et bilde på Instagram, det er 1/24 sekund eller 1/25 sekund, og representerer et veldig lite øyeblikk, og så er det i tillegg også kanskje litt redigert eller litt retusjert, sånn at det er å være litt klar over at de bildene man ser gjerne ikke er helt representative med virkeligheten. Så kan det også av og til være nyttig å se seg litt rundt. Hvem er det man har rundt seg? Hvordan ser de ut? Kropper kommer i mange forskjellige fasonger, former, høyde, farger og størrelse. Og helse kommer i mange forskjellige varianter. Så det er å jobbe med å akseptere kroppen sin sånn som man er, og akseptere at ja, kropp kommer i mange forskjellige former og varianter. Og at det å tilstrebe idealkroppen, det er kanskje ikke ting man, eller det er kanskje ikke energi man bør legge ned. Ja. Og så være litt selektiv på hvem man følger med på i sosiale medier. Reflektere litt sammen med eleverne. Hvem er det du følger med på? Hvem er det du ser opp til? Hva er det med disse personene som du synes er bra? Er det sånn at man stadig oppsøker kanaler hvor kropp og utseende tillegger stor verdi? Hva gjør det med måten man tenker om seg selv etterpå? Er det sånn at man sitter igjen etterpå og føler seg mindre bra? Kanskje man da skal ta en liten opprydning, rett og slett avfølge noen, og heller finne personer i sosiale medier som kan gi positivt påfyll. For som jeg sa litt innledningsvis, sosiale medier kan brukes på veldig mange forskjellige måter. Det er jo en arena hvor man kan dyrke vennskapene sine, man kan få tips, råd og inspirasjon, men det er også en kanal som kan brukes litt destruktivt. Så det å være litt bevisst kan være nyttig. Og så reflektere over hvordan du kommuniserer mat og kropp sammen med andre. Den enkleste måten å begynne på er jo å begynne med seg selv. Hva budskap og signal er det jeg formidler til utad til andre? Ja, og fokusere heller på hva kroppen kan gjøre framfor hvordan kroppen ser ut. Kroppen vår er jo helt fantastisk. Han kan gjøre veldig masse forskjellig. Og de fleste har en kropp som fungerer veldig bra. Kroppen vår hjelper oss til å forflytte oss rundt omkring, og vi kan delta i sosiale aktiviteter. Så det å øve på å sette pris på de tingene ved kroppen som fungerer og som er bra, det kan også være en måte å flytte fokus litt vekk fra de negative tingene på.
Og så kanskje viktigst av alt, litt sånn tilbake til den livspaien, det å bruke tiden sin på aktiviteter og folk som man kjenner at gjør det godt. I livene våre så er det mange ting som vil ta energien vår. For eksempel så må man gå på skole hver dag når man er elev, man må ta eksamen hvis man er student og skal ta en grad. Man må forholde seg til å stå i at for eksempel noen man er veldig glad i blir syke, eller man mister noen man er glad i, eller at man selv blir kronisk syk. Sånn at livet vil skje på godt og vondt, og det er veldig viktig at den tiden man har til overs, at man er flink til å dyrke litt positive ting, at man bruker tiden på aktiviteter, hobbyer, på mennesker, som gjør at man får positivt påfyll. Det er veldig viktig. Og så har man flere ugreie enn greie dager, så det aller beste man kan gjøre for seg selv, det er å snakke med noen. Det å tørre å sette ord på de tingene man kjenner på, det er viktig. Og ofte så gjør det også problemet litt mer oversiktlig. Det gjør det litt lettere å håndtere det, litt lettere å vite hva man kan gjøre. Og som lærer så skal man jo ikke være psykolog, man skal ikke nødvendigvis ha peiling på alle mulige tilstander som kan ramme elevene, eller det skal man jo ikke, men det å senke terskelen for å snakke om at livet kan være vanskelig, og det å vite hvem som eventuelt kan hjelpe, sant? Det å ta kontakt med en trygg voksen, noen man stoler på, kanskje det kan være rådgiver eller helsesykepleier eller en organisasjon eller behandlingsapparatet hvis man trenger behandling. Det er å vite at du er ikke den eneste i verden som har hatt det sånn før. Og det å ha flere ugreie enn greie dager, det er ikke bra. Og det finnes hjelp å få. Det tenker jeg er veldig viktig, et viktig budskap å formidle. Så, avslutningsvis så skal jeg bare kort forklare om disse ressursene, som har laget noen små ressurser knyttet til kropp og selvfølelse og knyttet til kroppssnakking og læreren som rollemodell. Og de består av noen introduksjonsfilmer på 10-12 minutter, og så noen en liten tekst, og så noen oppgaver som man kan ta med seg inn i undervisning. Så sjekk de ut på mofa.no. Og som jeg også sier, tusen takk til, jeg har jo fått innspill fra noen lærere på disse ressursene. Hege Nævra, Ann Sollensten, Michelle Gullhaug Bakli og Sigrid Bybakke. Og så har jeg fått faglige kommentarer og innspill fra Yngvild Danielsen og Camilla Sandvik. Altså Yngvild Danielsen fra Universitetet i Bergen og Camilla Sandvik fra Nord Universitet. For de som er interessert i litt mer faglig påfyll, så er her referansene. Webinaret legges jo ut på MOF senere, så da kan man spole til slutten og ta print screen hvis man er interessert i det. Så da sier jeg takk for meg. Tusen takk, Katrine, for et veldig inspirerende og flott innlegg. Her var jo veldig masse gode, konkrete råd og tips som lærerne kan ta med seg ut i klasserommet, som er bare helt midt i blinken. Det er bra. Yes. Da vil vi gjerne åpne opp for spørsmål og høre kommentarer og innspill fra dere som ser på. Så bruk gjerne chatfunksjonen til å sende inn spørsmål, så tar vi opp det som kommer inn underveis. Jeg kan jo begynne da. Jeg likte veldig godt det her, den presentasjonen av, eller bildet av det her med et filmsekund, og hvor mange filmer som er i et filmsekund. For det er jo akkurat det her, når en ser et bilde på Instagram, eller Facebook, eller Snapchat, eller ulike sosiale medier, så ser det jo alltid så veldig perfekt ut på en måte. Men det er jo et veldig godt bilde, eller en veldig god illustrasjon som sikkert også kan tas opp med elevene og sier at det her er jo bare en snapshot av virkeligheten. Det er ikke bildet på sånn som det nødvendigvis faktisk er. Det var en veldig fin måte å forklare det på. Ja, det var bra du sa. Det er noe jeg har kommet på selv, så alltid, angrer alltid litt på at jeg begynner å snakke om sånne ting, men ja. Ja, det var veldig kult. Men jeg tenkte på sånn, for denne tematikken er jo noe som jeg vet at mange lærere opplever som litt
på en måte utfordrende, for det så vanskelig å vite hvor en skal begynne. Og så det også litt sånn hvor en redd for å trå feil, men hvis en lærer for en klasse og har lyst til å arbeide med denne tematikken, hvor hen, altså, har du et konkret innspill til hva det første en bør gjøre hvis en har lyst til å begynne med å sette den tematikken her på dagsordenen i sin egen klasse? Ja, det jo et godt spørsmål. Jeg tror jeg vil først tenke litt gjennom hvem som i klassen. Se litt på, altså man, som lærer så vet man jo gjerne hva tema som kan være, eller hvordan klassen reagerer på ulike tema. Men jeg tror jo, altså, man har jo forsket litt på for eksempel det å undervise om spiseforstyrrelse, og effekten det har på forebygging av spiseforstyrrelse, og det har jo ikke noe effekt. Men det man vet at det å snakke om selvfølelse, det å ha litt mer det der ressursperspektivet, hva det som fremmer helse og velvære, det å kjenne, lære seg å kjenne etter kroppen sin, hva er det kroppen min trenger? Jo, han trenger regelmessig påfyll, han trenger å være sosial med vennene sine, han trenger å gjøre kjekke ting. Det å ha litt mer den tilnærmingen, det er i hvert fall ikke skadelig. Og så tenker jeg at det å tørre å sette ord eller bruke eksempel, om det fiktive eksempel, men det å snakke litt om, altså normalisere vanskelige tanker og følelser man kan ha. I ungdomstiden er jo det tusenvis eksempel man kan ta utgangspunkt i. Det å normalisere de, det tror jeg også gjør at en del barn eller ungdom føler seg litt mindre ensom, for ofte så føler man seg litt sånn alene om de tingene man kjenner på. Man tenker kanskje at det er ingen andre som har det sånn. Så det å bare snakke om følelser og tanker man kan ha, det tror jeg er en vei å begynne. Det kan senke terskelen for at man selv tør å snakke om det, og kanskje be om hjelp hvis man har behov for det, da. Mm. Det var kanskje ikke sånn kjempesvar, men, men sjekk ut ressursene, og jeg tror det kan gi litt sånn inspirasjon, forhåpentligvis. Mm. Det jo også ment som et utgangspunkt av ressursene for hvor hen jeg kan på en måte begynne å ta tak i den tematikken her, for å ha noe å støtte seg på der. Mm. Jeg ser vi har bare fått en kommentar om at det var et veldig bra og informativt innlegg. Det jo en kjekk. Ja, takk for det. Jeg kan ikke se at det kommer inn så mange andre kommentarer eller spørsmål til innlegget. Men jeg vet ikke, vi kan gi deg et par minutter til, for jeg tenkte på de ressursene. Sa du noe om målgruppa for deg? Altså, jeg har jo tatt utgangspunkt i disse læreplanmålene i 10. trinn, men der tenker jeg at de er jo relevant på både 10. trinn og i videregående, men man kan også ta og bruke en del av de på yngre aldersgruppe, tenker jeg. Når jeg underviste om spiseforstyrrelse, så hørte jeg ofte at 10. trinn var en fin gruppe, 10. trinn er oppover, fordi de er gjerne litt mer mottakelige. Men så vet man at rundt halvparten av de som utvikler spiseforstyrrelser og får spiseproblematikk, det begynner jo mye tidligere. Så hvis man kan flette noen av disse perspektivene inn litt tidligere, så tenker jeg det bare en fordel. Ja. Men i utgangspunktet så har jeg tenkt 10. trinn på disse ressursene. Ja. Jeg har jo tematikk rundt både mat og kropp og psykisk helse er jo noe som angår en hele tiden, men man har kanskje litt andre refleksjoner om det etter hvert som man blir eldre. Men å bruke de ressursene som utgangspunkt også for yngre elever vil jo absolutt kunne være relevant. Ja. Yes. Så er det jo det ble nevnt her samarbeid med helsesøster, og det er jo absolutt også en gruppe som nok er fin å koble på i arbeidet med den tematikken her. Mm. Ja, hvis man føler seg litt utrygg på disse temaene som lærer, noe som er helt naturlig, så må man bare bruke de ressursene man har tilgjengelig. Og helsesykepleier, de
vil ofte bli påkoblet dette temaet, tror jeg. Det iallfall mitt inntrykk, og de kan jo masse om det. Så det et godt innspill. Da ble det sendt inn en case. Jente på 6. trinn har faste regime, fast to glow, der de ikke et frukost og ikke et matpakke for å bli pene og skinne. Forslag til hvordan en kan håndtere dette? Ja, der tenker jeg at jeg ville... det høres jo litt sånn urovekkende ut. Da ville jeg rett og slett diskutert den casen med helsesykepleier. Kanskje tatt en slags bekymringssamtale, spør litt sånn, jeg har lagt merke til at du er veldig opptatt av den og den dieten, og det gjør meg som lærer litt bekymret. Da lurer jeg litt på hvordan det går, hvordan du har det. Men diskuter casen litt med helsesykepleier. Det kommer jo også litt an på hva dialog man som lærer har med foreldre. Hvis man har god dialog med foreldre, så er det jo noe man kan drøfte litt med foreldrene. Nå vet jeg jo ikke hvor gammel din jente her er, det, men det er ofte lurt å bygge litt på tillit, altså at man ikke går direkte til foreldrene, men at man prøver å gå litt i dialog med disse jentene. Nå så jeg at det var flere jenter. Ja, det er mange skoler som sliter litt med en sånn ukultur, eller ja, en litt sånn uheldig kultur. Men jeg kobler på helsesykepleier, tenker jeg, og ha egen undervisning om disse tingene kan være et utgangspunkt. Også hvis det er noen man ser at strever litt, eller at så ville jeg tatt en bekymringssamtale og spurt, eller sagt at jeg har observert sånn og sånn, det gjør meg litt bekymret. Det her er jo kanskje også noe som typisk kan knyttes til det du nevnte innledningsvis, som kan en bli påvirket av i både barne- og ungdomsåra. Det her høres jo den spesifikke casen kanskje ut som noe som en av flere har plukket opp i kanskje sosiale medier, og så har det blitt til en såkalt greie innad i den gjengen. Og kanskje å utforske litt om bakgrunnen for hvorfor man synes det her er viktig, og hvorfor man ønsker å gjøre noe sånt. For det går jo rett på det her med å utvikle kompetanse i kritisk vurdering av informasjon og den delen der. Ja, det er jeg helt enig i, det å være litt undrende. Hva er det med den dieten, eller hva er det med det som virker for lokkende? Stille litt åpne spørsmål, få de til å kanskje tenke litt høyt selv. Det viktigste er vel kanskje at man adresserer det på et vis, eller at man tar tak i det, tenker jeg. Og kanskje også med et så nøytralt fokus som mulig. Og det er et utgangspunkt at det ikke er noe sånn her... Det her må vi slå ned på, selv om jeg tenker i utgangspunktet at selvfølgelig høres ikke det her på en måte sunt ut, så å utforske mer om bakgrunnen og årsaken på en nøytral måte, kanskje det kan oppnå for dialog i større grad enn at en heller lar være å fortelle om det til voksne og der rundt enda. Ja. Jeg er helt enig. Ikke rette ut pekefingeren, men vær undrende og nysgjerrig. Vær litt åpen mot det som kommer. Ikke dømmende på, ja. Det er viktig. Skal vi se, så har jeg kommet inn et spørsmål her. Hva er erfaringen med tverrfaglighet i oppfølging eller behandling av spiseforstyrrelser? Da ble det nevnt både lærer, foreldre, helsesykepleier, barne- og ungdomspsykiatri, trener og så videre. Nå har jo ikke jeg... av de erfaringene jeg har fra ROS, Rådgivning og spiseforstyrrelse, det er jo en interesseorganisasjon som har samarbeid med behandlingsapparatet, men man driver jo ikke først og fremst med behandling. Det er at det er ofte lurt å koble på, nå vet jeg ikke hvem, hvis det er utgangspunkt som lærer, da, men man bør få til et samarbeid mellom BUP, foreldre, lærer, eventuelt helsesykepleier. Og så bør man også gå litt i dialog om for eksempel om det å informere klassen om
i alle fall læreren at det blir enige om hvordan vil du at jeg skal, hvis man har en elev med spiseforstyrrelse, hvordan vil du at jeg skal tilrettelegge i klassen, hva trenger du av meg, at man har en åpen dialog og at man viser at døra åpen, det tenker jeg det aller viktigste. Det å anerkjenne at, eller bekrefte at skjønner at du strever og døra åpen, hva det beste for deg, det å fortelle det til klassen at du har spiseforstyrrelse, hvis det ikke det, så gjør man det ikke. Men gå i dialog med den enkelte elev og gjerne i samarbeid med foreldre, tenker jeg er ganske lurt. Ja. Det er jo en komplisert problematikk som kan være nok nødvendig å adressere fra flere, flere vinkler. Og spiseforstyrrelse er jo noe som må følge med deg, uavhengig av hvilken arena du er på, om du er hjemme, eller om du er på skolen, eller om du er på trening, så... Så henger jo den på en måte med deg og koble på flere på noen fest. Det er lurt i alle fall i noen tilfelle. Ja, at man spiller litt på lag, at man jobber litt mot de samme målene. Så absolutt den tverrfagligheten er nok viktig hvis det er noen som har spiseforstyrrelse og som gjerne er i behandling for det. Veldig bra. Så har det kommet inn med en kommentar som et tips, og det å følge med på Planeten Ungdom og være interessert i hva de ser på, hva de følger på sosiale medier, og hvorfor de velger å følge de som de følger. Det nevnte du jo også i innlegget ditt, og skape litt bevissthet rundt det, og kanskje ta en sånn follow and follow update hvis en ser at den følger heller får en til å føle seg dårlig enn bra. Ja, nei, Planeten Ungdom, det er et veldig godt innspill. Yes, supert. Da kan ikke jeg se at det har kommet inn noen flere kommentarer, så da vil jeg bare si tusen takk til deg, Katrine, for et veldig flott og informativt innlegg. Det ser jeg jo på kommentarene over til mange, så jeg er fornøyd med det innlegget her og har fått mange gode innspill. Det er veldig bra. Det er bra. Yes, nå vil jeg bare avslutte med litt grann, praktisk informasjon. Nå har jo Katrine nevnt mhfa.no, som er nettsida til Nasjonalt senter for mat, helse og fysisk aktivitet. Og der finner dere både opptak av det webinaret her, det kommer om noen dager, og der er også læringsressurser og andre tips og innspill til mat- og helsefaget. Så det er ett webinar til som er planlagt på den siden her hos mannen, og det kommer den 9. juni. Og da er temaet bruk av digitale verktøy i mat- og helsefaget. Og da har vi fått med oss to innleggsholdere fra Universitetet i Agder, og det er Hanne Bersnes og Gunn Åbaka. Og hvis dere som lærere har innspill til tema for flere webinar eller andre kommentarer, så må dere gjerne sende det til den mailadressen som står på skjermen her. Yes, nå ser jeg faktisk at det kom inn et ekstra spørsmål på slutten her, så jeg vet ikke, skal vi ta oss tid til å ta det også, Katrine? Ja, jeg kan det. Der står det, ungdomsskole, har dere kjennskap til elever som hopper over frukost og skolemat, som har vært invitert til å lage frukost sammen før skoletid? Eller erfaringene med det. Jeg har ikke kjennskap til det. Vet ikke, har du hørt om noe som er relevant der? Nei. Altså elever som hopper over frokosten, og så er forslaget å lage frokost sammen før skoletid. Det høres jo kanskje ut som at det har vært en form for et prøveprosjekt. Ja. At i videregående skole har det jo vært gjort noe liknande, men ikke at de lager maten, men at de får servert et måltid på skolen for å få flere til å ete. Men jeg kjenner ikke til noe liknande som det som blir spurt. Nei, ikke jeg heller. Det høres ut som en fin idé da, hvis man hadde fått noe sånt til. Det er jo det å, hvis man serverer, hvis man forsyner seg av den samme maten når man ser at andre spise og kose seg med frokost, så kan jo da få en positiv smitteeffekt hos de som kanskje synes at det er litt vanskelig å spise matpakken sin, for eksempel. Det er min umiddelbare tanke om det. Så,
Det ser veldig spennende ut også med forskningsbrillene på, så jeg tror det har vært et veldig spennende forskningsprosjekt. Så hvis det, du som sendte inn den kommentaren har, kan tenke deg å diskutere noe mer rundt det, så ta gjerne kontakt, så kan vi se på det. Yes, nei, men da tror jeg vi sier tusen takk for i dag, og igjen tusen takk til deg, Katrine. Så håper jeg vi får med oss mange på neste webinar i juni. Ha det bra! Ha det!